Velkommen til vår serie om å lære norsk. I denne videoen skal vi snakke om hvordan man tar offentlig transport i Norge. Vi dekker kjøp av billetter, spørre om veien, bruke ulike transportmidler, og håndtere forskjellige situasjoner som kan oppstå. La oss begynne. Kjøpe billetter og spørre om veien. Unnskyld, kan du vise meg hvordan jeg kjøper en billett i automaten? Selvfølgelig. Først velger du språket ditt på skjermen. Ok, hva gjør jeg så? Nå velger du enkeltbillett, og deretter destinasjonen din. Skal du reise innenfor sonen, eller til en annen by? Jeg skal reise innenfor sonen. Da velger du innenfor sonen. Så velger du antall billetter og hvilken type, for eksempel voksen, barn eller student. Jeg trenger en voksenbillett. Greit, så trykker du på «Betal» og velger betalingsmetode. Du kan bruke kort eller kontanter. Jeg vil betale med kort. Da setter du inn kortet ditt, skriver inn koden, og venter på at billetten skal skrives ut. Takk for hjelpen. Kan du også fortelle meg hvilken buss som går til universitetet? Ja, du kan ta buss nummer 12. Den går direkte til universitetet. Hvor finner jeg holdeplassen? Du finner holdeplassen rett foran kjøpesenteret, over veien. Takk, vet du hvor ofte bussen går? Den går hver 10. minutt i rushtiden, og hvert 20 minutt ellers. Det var nyttig informasjon, tusen takk. På bussen. Er dette setet ledig? Ja, det er ledig. Bare sitt ned. Takk, vet du hvor lang tid det tar til sentralstasjonen? Det tar omtrent 15 minutter, avhengig av trafikken. Ok, takk for informasjonen. Forresten, jeg må bytte fra buss til tog. Vet du hvor togstasjonen er? Togstasjonen er rett over veien fra bussholdeplassen. Bare gå ut her, og du vil se skilt som viser veien. Takk, må jeg kjøpe en ny billett til toget? Ja, du må kjøpe en egen billett for toget. Du kan gjøre det på stasjonen eller på nettet. På toget. Unnskyld, går dette toget til Stavanger? Ja, dette er toget til Stavanger. Det stopper også i Sandnes og Egersund. Flott, takk. Vet du hvor lang tid det tar? Det tar omtrent 7 timer fra Oslo. Perfekt, men jeg har mistet billetten min. Hva skal jeg gjøre? Du kan gå til billettkontoret og forklare situasjonen. De kan kanskje utstede en ny billett til deg, avhengig av situasjonen. Ok, tusen takk for hjelpen. Lykke til. Spørre om toalettet og kjøpe kaffe. Unnskyld, hvor er toalettet på dette toget? Toalettet er i den neste vognen, på venstre side. Takk, hvor kan jeg kjøpe kaffe på toget? Det er en kantine i vogn nummer 7. Der kan du kjøpe kaffe og mat hvis du vil. Flott, tusen takk. Ingen problem. Problemer og forsinkelser. Vi beklager, men toget er forsinket på grunn av tekniske problemer. Vi forventer å være i gang igjen om ca. 20 minutter. Å nei, toget er forsinket? Ja, det ser sånn ut. Vi får bare være tålmodige. Har du noen gang opplevd dette før?
Ja, det skjer av og til. Men de pleier å løse problemene ganske raskt. Neste stopp er Drammen. Passasjerer som skal av i Drammen, vennligst gjør dere klare. Vi må gjøre oss klare til å gå av i Drammen. Ja, la oss samle sammen tingene våre. Nattbuss og reiser med barn. Hei, er det trygt å ta nattbussen? Ja, det er ganske trygt. Det er alltid en sjåfør og noen ganger en sikkerhetsvakt ombord. Det er bra å vite. Tar nattbussen bare kontanter, eller kan jeg betale med kort? Du kan betale med både kort og kontanter. Flott, jeg har kort. Er det noen rabatt for barn på bussen? Ja, barn under 12 år reiser til halv pris. Perfekt, jeg har 2 barn med meg. Da blir det halv pris for dem begge. Spesielle behov. Unnskyld, har denne bussen tilgang for rullestolbrukere? Ja, vi har en rampe og plass til rullestoler. Trenger du hjelp med noe? Ja, jeg trenger å bruke rampen for å komme ombord. Selvfølgelig, jeg skal ordne det med en gang. Jeg er turist her. Finnes det et kort for ubegrenset reise i byen? Ja, du kan kjøpe et turistkort som gir deg ubegrenset reise på buss og trikk i 24, 48 eller 72 timer. Det høres bra ut. Hvor kan jeg kjøpe det? Du kan kjøpe det på turistinformasjonen eller online. Billetter og priser samt bruk av app. Unnskyld, hvordan fungerer sonebilletter? Byen er delt inn i soner, og prisen avhenger av hvor mange soner du reiser igjennom. Du må kjøpe en billett som dekker alle sonene du skal reise igjennom. Jeg skal fra sone 1 til sone 3. Hvordan gjør jeg det? Da kjøper du en billett for 3 soner. Det kan du gjøre i automaten eller på mobilen. Takk for forklaringen. Kan jeg bruke mobilappen for å kjøpe togbilletter? Ja, du kan kjøpe billetter direkte i appen og vise dem på mobilen når du går ombord. Flott, må jeg printe ut billetten? Nei, det er ikke nødvendig. Du kan bare vise billetten på skjermen til konduktøren. Lokaltog og regionaltog. Hei, vet du forskjellen på lokaltoget og regionaltoget? Ja, lokaltoget stopper på alle stasjoner, mens regionaltoget bare stopper på de større stasjonene. Jeg skjønner. Hvilket tog er raskest til Bergen? Regionaltoget er raskest, det tar omtrent 6 timer. Takk for forklaringen. Kan du fortelle meg når neste buss til flyplassen går? Neste buss går om 10 minutter, men du kan sjekke tidtabellen på holdeplassen for mer informasjon. Takk. Hva gjør jeg hvis bussen er forsinket og jeg mister toget mitt? Du kan snakke med billettkontoret på stasjonen. De kan hjelpe deg med å finne et alternativt tog. Det er godt å vite. Takk. Nå skal vi repetere noen viktige ord og uttrykk fra denne videoen om å ta offentlig transport. Billettautomat. En maskin hvor du kan kjøpe billetter til buss, tog eller trikk. Jeg kjøpte billetten min i billettautomaten på stasjonen. Enkeltbillett. En billett som gjelder for en reise. Jeg trenger en enkeltbillett til sentrum. Destinasjon.
Stedet du reiser til? Hva er din endelige destinasjon? Sone. Et område som offentlig transport er delt inn i for prissetting. Jeg reiser fra zone 1 til zone 3. Voksenbillett. En billett for voksne, vanligvis over 18 år. Jeg trenger en voksenbillett til Oslo. Kontanter. Penger i form av sedler og mynter. Du kan betale med kontanter eller kort. Kort. Et plastkort som brukes til å betale, som bankkort eller kredittkort. Jeg betalte for billetten med kort. Holdeplass. Sted hvor buss eller trikk stopper for å ta på og slippe av passasjerer. Holdeplassen er rett rundt hjørnet. Sentralstasjon. Hovedstasjonen i en by for tog og annen offentlig transport. Toget går fra sentralstasjonen. Togstasjon. Et sted hvor tog stopper for å ta på og slippe av passasjerer. Vi møtes på togstasjonen klokka 8. Kantine. Et sted på toget hvor man kan kjøpe mat og drikke. Jeg går til kantinen for å kjøpe en kaffe. Kunngjøring. En melding som blir sagt høyt over høyttalere, for eksempel på tog eller busser. Kunngjøringen sa at toget er forsinket. Forsinkelse. Når noe er senere enn planlagt. Det er en forsinkelse på grunn av tekniske problemer. Rullestolrampe. En rampe som brukes for å hjelpe rullestolbrukere å komme på eller av transportmidler. Bussen har en rullestolrampe ved døren. Flott arbeid! Vi håper du har lært mye og føler deg mer komfortabel med å bruke offentlig transport i Norge. Se de andre videoene i denne spillelisten for mer viktige samtaler.